Velkommen til Kunstens Q-tips, NRKs desidert beste multimediaprogram. Og i dag skal vi se litt på internett og noen CD-rom. Hvis du lurer på hvem denne armen er kjent, så er det Thomas, eksperten vår, og som i dag skal vise oss internett. Hva trenger vi egentlig for å se på internett, Thomas? Ja, først og fremst så trenger vi i hvert fall en datamaskin, enten en PC eller Mac. Så trenger vi et modem. Og så må vi ha en tilgang til en vanlig telefonlinje og et abonnement hos en leverandør. Hva er modem egentlig? Modem, det er en liten boks som kobler maskinen din til telefonlinjen. På skjermen her så står det Origo, Thomas. Hva betyr det? Det er i hvert fall et godt norsk utgangspunkt for internett. Litt av problemet med internett er at det er nesten litt for omfattende og uoversiktlig. Så da er det greit å ha sånne startsider. Hvis jeg for eksempel nå trykker på spin, så er det da en link videre til et tidsskrift på internett da, som blir oppdatert daglig. Ok. Her kan vi da gå inn på for eksempel stripa, så hva det er for noe? Det ser ut som en tegneserie fra en avis. Ja, det er jo nettopp det der. Det er en elektronisk avis, og her må man stikke innom jevnlig for å holde seg oppdatert da. Her står det lørdag. Betyr det at det kommer ut hver dag? Ja, det oppdateres daglig, tror jeg, og det gjør store deler av internett. Så her legges det ut drøssevis av nye artikler, i hvert fall ukentlig. Ja, hvor har du tatt oss nå, Thomas? Nå er vi inne på den norske Tommy og Tigern siden. Her er det, skal vi se, en del tegneserier, oversikter over norske utgivelser som vi ser. Og så har vi også det som er veldig typisk for internettsider, at det er pekere videre ut i verden da. Ja, Thomas, nå har vi gjort enda et hopp. Vi har kommet hjem. Ja, nå er vi på NRKs egen hjemmeside, og den er ikke fullt så bra oppdatert som man kunne vært på barne- og ungdomssida, men det lover vi å gjøre noe med utover barn. Og det er nok internett for i dag, så nå hopper vi rett over til CD-rom. Ja, redaksjonen VG. Kære landsmenn, atter kan vi feire 17. mai som et fritt folk. Ja, Thomas, det som vi har sett nå, det er ikke starten på noe TV-program, men introen til denne CD-rommen her. Ja, det er en ordentlig viktig norsk utgivelse. Det er VG-rom, og det er et solid dokument om hele norsk etterkrigshistorie på én CD-rom. Ja, hvorfor er dette så viktig, ja? Nei, alle som har tenkt å skrive stil eller særoppgave har kjempenytt av dette her. Her får du filmsekvenser, lydklipp og haugevis av informasjon. Dette er ting som ville fylt mange bøker. Hvordan er denne informasjonen bygd opp av, Thomas? Det er veldig ryddig og enkelt satt opp. Vi kan for eksempel gå inn på årstall. Her ser vi begynner på 1945, og så går det opp til 1994. Da kan vi for eksempel trykke på årstallet når du ble født. 1984. Så får vi da en oversikt over alle de viktigste hendelsene det året. Da kan vi klikke oss videre. Der oppe står det portretter og temaer. Skal vi gå inn dit? Det kan vi prøve på. Her har vi da både portretter og temaer. Vi kan for eksempel gå inn på temaer. Trykker vi på AIDS. Med 80-tallet kom dødsepidemien AIDS, og skrekkbilete var det nok av. Men vi fikk også Odd Kåre Rabbens historie. Er det bare filmsnutt om disse temaene? Nei, filmsnuttene det er i klart mindretall. Det meste er skriftlig informasjon. Vi kan for eksempel gå ned her. Da får vi en skikkelig omfattende artikkel rundt AIDS, hvor vi kan bla oss videre flere sider. Og dette her er glimrende når man skal skrive særoppgaver og stiler og sånt. Hva skal vi si om denne CD-rommen, Thomas? Vi kan i hvert fall være enige om at den er veldig oversiktlig, stilig produsert og smekkfull av informasjon. Så jeg synes at det er et ordentlig levende leksikon som ingen skoleungdom i hvert fall burde være foruten. Nei. Vi har 5 sånne her CD-rommer som vi skal gi bort. Men først, for å kunne gi bort dem, da må vi ha en konkurranse. Og for å ha en konkurranse må vi ha et spørsmål. Ja. Og da har jeg faktisk et spørsmål, hvor mye rommer en CD-rom? Og dette var dagens Q-tips, så vi ses senere. Nå gjenstår det bare å trykke på Skip. Ja.